Jeg er politimester Bastian, og en vennlig mann, for det syns jeg man skal være hvis man kan. Og jeg går omkring og passer på at alle har det bra, for det synes jeg at alle skulle ha. For det synes jeg at alle skulle ha. Jeg har laget en kardemommelov som for byen vår, og i denne kardemommeloven står: man skal ikke plage andre, man skal være grei og snill, og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Og for øvrig kan man gjøre hva man vil.